Da har jeg tatt turen inn i studio til artisten Tore Leiren. Og hvem er personen Tore Leiren? Jeg er en kar som kommer fra en plass som heter Stamnes, men har bodd her i Sogn i en god mannsalder, i hvert fall over 25 år. Bor på Leikanger og ja, driver og reiser rundt som både artist og driver litt forskjellig, litt digitalisering og litt sånn ymse. Nå har jo det vært en spesiell tid for alle i Norge, og ikke minst for dere musikere. Og hvordan har det vært siden mars? Nei, det er jo klart at når vi fikk dette slengt inn på oss, at dette her greina kom og Norge ble stengt ned, så er det jo klart at det er jo mange tanker som kommer inn i hovedet på oss som er artister og musikere og slikt. Og så dette her med tapt inntekt og litt forskjellig. Og jeg hadde jo også en del oppdrag fremover fra både mars og et halvt år frem i tid, så mesteparten de ble da kansellert. Men så det er jo klart at jeg må jo være litt sånn kreativ også i de tiderne, og så da fant jeg på litt andre ting. Nå har jo du drevet med direktesending på Facebook. Du har hatt digitale konserter. Og hvordan har responsen vært fra publikum? Det har vært helt enestående. Ifra jeg begynte å streame ifra rundt om 20. mars og fram til nå i dag, da, så har jeg vel hatt ja, godt og vel ca. 120 000 visninger av live-videoene mine. Da. Og det er folk fra hele landet som følger med. Og i samme perioden da, så fikk jeg òg passert 10.000 følgere og likes på min artistside, så da heter artisten Tore Leiren. Og jeg kan ikke si noe annet enn responsene har vært helt overveldende. Hvilken type musikk og musikksjangrere det går i? Nei, det går stort sett i den musikken som jeg liker selv, og det er jo for så vidt 60%, 70% country, og så lite snev av dansebandmusikk, og så litt ja, 60-70-tallsmusikk. Men mesteparten så går det i litt sånn dansbar country og party country, sånn så, ja, Vassengutene, litt Hellbillies, Alan Jackson, og bare for å nevne noen navn. Er det et fast innslag på hver sending med Sognefjord-sangen? Ja, den sangen den er et must å spille, uansett om jeg spiller musikkvideoen først, før jeg går live selv, eller at jeg begynner med den. Og jeg pleier også som oftest å avslutte med den sangen, så den sangen kommer nok sikkert til å følge med meg resten av livet ut, så lenge jeg holdt på med musikk. Og det er jo en sang som folk spør etter titt og ofte under sendingen, så det er jo kjempekjekt. Hvordan ser du på digitale konserter og etter at Norge åpner opp at det for fullt? Jeg tror da at digitale konserter, slik som det er kommet i den tilstanden det er nå, så tror jeg det er kommet for å bli. Jeg kan bare si for meg selv da, så kommer jeg nå til å ha fast livesending i helgene, i de helgene jeg ikke har spilloppdrag. Og slik det ser ut nå, nå har jeg livesending nå i kveld da, men utenom da da, så har jeg, skal jeg muligens ha en livesending neste lørdag i en plass etter Tysnes. Det krever litt sånn tekniske utfordringer og slikt, så jeg må teste det ut først. Og utom da da, så blir det noe, sikkert noen flere livesendinger i løpet av sommeren. Da. Men så sa jeg innledningsvis, jeg tror nok da at digitale sendinger, livesendinger med konsert, og en liksom, ja, kanskje kombinert at jeg gjennom enkelte helge reiser ut og så sender live fra den plassen som du er på, da, med tillatelse selvsagt ifra arrangøren, så tror jeg at det er noe som kommer for å bli. For at jeg tror også jeg på lik linje med mange andre artister og slikt har økt større respons
både større aktivitet på vår egen Facebook-sida og sånn ellers med det musikalske miljøet da. Hvordan ser du på fremtiden til musikkbransjen? Ja, jo, altså det er jo klart at slik som det er nå, med all den pandemien som har vært nå i år, og en vet jo aldri, det kan jo komme flere pandemier senere, og det må jo være godt berett da. Slik at det er jo klart at å være musiker, det er ikke noe lukrativt yrke, selv om gjerne mange vil påstå at det er mange sånne kjente artister, så det er greit, de tjener penger der og da, altså, men det er klart at nå i år så har det vært veldig spesielt for deg også da. Så tror jeg at mange musikere kommer sikkert til å omskolere seg til andre yrker, og gjerne da ha musikk på en måte som en bijobb, da, sånn som jeg har. Da. Så jeg har jo valgt å ha det slik at jeg har en vanlig siviljobb utenom, og så trivst veldig godt i, og så har jeg da musikken som en bijobb. Da. Så det er greit å ha ekstra inntekt innimellom da. Nå nevnte du noen tider for sendingene dine, men hvor tid og hva større neste sending blir? Det blir nå i kveld, det er fredag 19. juni altså. Og så har jeg da planlagt å prøve å kjøre en livesending også neste lørdag direkte fra Tysnes. Jeg skal spille på Tysnes nede i gamle Hordaland, så det heter da, neste fredag og lørdag, men prøver å kjøre livesending på lørdagen, så får vi se om ikke da gir litt mer smak. Det er litt sånn tekniske utfordringer som jeg sa tidligere. Ellers så har jeg da drivet på nå i dag faktisk, og så legger ut og oppdaterer spilleplanen min, slik at da ligger det da ute hvor tid jeg skal spille live på Facebook, og så pleier jeg å legge ut arrangement cirka en veke før jeg skal ha oppdraget på Facebook live.